og da er vi på Nestrandsfjorden. Ligger på 405 meters dyp. Det er jo her det har tatt en del hvitskaper, da, så det er det vi går for nå. Fin dag i mars. Litt mye vær. Litt mye vind, ja. Bra, da. Nå har vi fisket i et par timer og bare svarttå til nå. Endelig dro det litt mer til, da. Ja. Det er veldig lett. Det er veldig lett. Ja. Nei. Det ble ikke bra. Det ble ikke noe... Luemus nå igjen. Ja. Uffa, nå er det. Nå får vi 6-7 meter. Det er bondebåndet, ja. Kvit i trynet.
Så jævlig fortjent. Jeg tror det er to der som står her, eller? Se på det! Så kul fisk. Ja, ja. Å, den er så fin! Jeg tror det var å ta meg hjem til en gang. Så sto jo sola opp for 3 minutter siden, så... Sånn OK debut blådanger ute, er ikke det? Ja, det er OK pluss. Det er viktig å ha noe å strekke seg etter, så du må ikke ha for stor på første. Fantastisk. Ja. Morgenmette, det er så fint. Kermit. Right. Den var brutt. Skikkelig. Ja, gratulerer. Å, 18 var det. Det finnes en gud, Stig.